stirrer på meg, leter etter feil. Samme jævla mekaniker bør trekke deg tilbake. Må ikke skaffe studere teknikken, du digger det, så derfor må du finne noe å hate. Hvorfor bruke det på meg, ta et speil og si hei til en tulling som vil skjønne bedre senere? Vet du er jævlig sjalu, er ikke du ferdig med å tro at det her er noe å leke med? Vent litt! Hvorfor er du så besatt av musikken til du liksom ikke liker den gang? Og bruker tida di på fordi det viser seg at du må komme ut av skapet for det digger det, mann. Er det flaut å være fan? Hva skjer med det? Det kan jeg leve med. Det er bare med dere som ikke tør å dele egne meninger, redde for å ikke være enige. Det er lett å være kald, det er deg, jeg er meg. De vil at jeg fortsetter med å undervurdere meg, for de kjenner meg, men det er den beste testen. Det neste etter dette. Misliggelse og forakt, la det klikk, spytt, neffit, denne blir sittende videre, vil smitte med det dritet, bare sittende, sliter med innerst inne som de ikke har fortalt om. Jeg ser rett gjennom deg, videre skjuler mangelen på selvtillit, da må du justere persienna. Snakker så mye dritt, at det er naturlig for deg å bruke dobørste når du pusser tenna. Du kommer ikke til å bli en dritt hvis du bare fokuserer på å hate på meg. Folk har satt tid og energi, hva kan jeg si, må ikke få bli så negativ, da takker nismen og gaver til deg.